venner. Hatt en bra dag. Håper du er sulten også, da. Hallo? Jeg har kveldet kriminalitet Askestad som ligger fra Oslo politiet. Jeg vil snakke med Morten Rapp. Ja, det er meg. Jeg har en veldig trist nyhet, og mener du. Er det skjedd noe? Jeg følte deres datter døde i skogen ved Holmenkollen etter deg. Jeg beklager virkelig. Har du mulighet til å komme og identifisere henne på riksdagen? Men dette er jo helt absurd. Dette er umulig. Jeg har akkurat hils på datteren min, hun kom akkurat hjem. Er du sikker? Ja, selvfølgelig er jeg sikker. Bare vent litt. Ja, ikke legg på. Hei, Johanna. Jeg har politipatrullen her. De har funnet liket ditt i skogen. Hva skal jeg si til det? Ja, hør her, dette her må være en feil. Jeg har datteren min rett foran meg her. Det må være en feil i registret, jeg beklager virkelig. Ja, du får sjekke registret ditt da, vet du. Ja, beklager det. Ja. Ok. Ja, ha det. Siden jeg har sett deg på skolen. Ja, jeg har hatt litt mye å tenke på i det siste. Jeg har ikke vært der og undervist. Nei, det er ikke så unaturlig med alt det som har skjedd og sånn. Tenkte jeg skulle se hvordan Johanna hadde det. Kan jeg komme inn? Hatt det bedre på et sykehus? Nei. Vi har det fint her, begge to. Ja, hun blir stadig bedre og bedre. Ja. Det tar bare litt tid. Nei, men det var jo Johanna du kom for å besøke. Jeg skal hente henne, ja. Men Morten... Ja, Morten Ravn. Hva gjorde du i Prinsessgate 3B? Det har jeg allerede sagt. Jeg fulgte etter Johannas overfallsmann. Ok. Vi tar det en gang til. Fra begynnelsen. Altså, jeg parkerte ved Hydro Plus i industriområdet på Sinsen. Jeg synes det var verdt å ta en titt. Og der kom det en arbeider mot oss og angrep oss med drill. Jeg kom meg unna, men i stedet for å dra, så bestemte jeg meg for å studere ham, ja, litt på avstand. Han satt seg inn i en jeep, og så kjørte han fra fabrikken. Og du fulgte etter? Ja. Jeg kjørte til et slags hotell, eller... Og der snek jeg meg opp trappen og... gjemte meg på et rom. Jeg så alt sammen. Ja, men hør da. Jeg så hva de gjør med offret. Vent litt, du sa de. Ja, det var en eldre mann med en gammeldags dress sammen med gjerningsmannen.
Ja, de hadde en slags maskin som sugde ut væsken av han. Og så sprøytet de inn i en slags rennende sopp. Akkurat slik de gjorde med ja, han. Se her. Jeg har tatt bilder. Det er en slags formelt bevis på det jeg akkurat har fortalt. Men du skulle komme til oss, Ravn. Ja, men herlighet, Amann. Jeg serverer deg bevisene på sølvfat. Jeg har jo til og med merket deg på kartet hvor fabrikken ligger. Det er veldig bra jobbet etterforsker Morten Ravn. Hva skal jeg gjøre nå, da? Hva? Skal jeg løpe opp og arrestere alle som jobber på fabrikken? Nå skal du høre her. Jeg skal la deg gå. Men du må ikke forlate Oslo, og aller viktigst, du må slutte denne hevnaksjonen din, og la oss gjøre jobben vår. Ja, men jeg sier jo at jeg har funnet han, og at jeg vet hvor han er! Jeg forstår at dette er vanskelig for deg. Nå kan du gå. Adjø.